Hallo! Det nærmer seg med stormskritt første brygg på nye Grainfather G40. Men allerede før første bryggedag så skal jeg gjøre en liten modifikasjon. Jeg tror jeg savner at det som standard er en kran her sånn. Grunnen til det, det er at da får man tømt kjelen helt når man vasker den. Men det er jeg litt usikker på om man gjør nå, når man må pumpe vannet ut. Da får man liksom ikke ut den siste resten av væske som blir igjen ved rengjøring. Men med en kran her, så gjør man det. Det å ha en kran her, det vil forenkle rengjøringen veldig. For ser vi oppi maskinen, så er det da drensrør i senter der. Det er konisk bunn, så all væske, det renner jo da ut av det hullet, kommer ut her, og uten kran her, så må alt pumpes opp gjennom røret her og ut av kjelen. Har vi en kran der, så er det bare å stenge ventilen der, så er det bare å åpne opp her i stedet og tømme all væske ut av kjelen gjennom krana. Jeg fant fram en kran og noen camlock-deler som jeg hadde liggende i bryggeriet fra før av, så jeg tenker at jeg rett og slett skal ta og installere det nå, så rengjøringsprosessen etter første brygg blir litt lettere. Det å installere en kran her, det er jo ganske rett fram. Det er bare å skru av det blendelokket som er her, og det er halvtoms BSP-gjenger. Så da har jeg en kran som har det her, så må jeg finne fram litt gjengeteip. Så skruer vi fast krana. Sånn. Og så har vi en handcamlock her, som vi skal skru inn i krana. Og for dere som ikke har vært borte i camlock før, så er jo det en type hurtigkobling. Så da tar man og drar de to vingene her bakover. Da kan vi tre oss på, og så tighter vi den. Sånn. Men jeg skal ha noe her også. Vi skal jo ned i en bøtte. Så da tar jeg og trer på en Gardena-slange på nipperen her. Det er jo da en vanlig halvtoms vannslange. Den her sitter så tight at jeg tror ikke jeg trenger noe slangeklemme. Jeg tror det her skal holde tett. Men det skal vi straks finne ut. For jeg må selvfølgelig teste og sjekke at krana også ikke lekker. Så vi tar og fyller litt vann i kjelen. Og så skal vi prøve å drainen gjennom den nye krana. Vet ikke hvor godt det syns på kamera, men nå har vi 15 liter i siktglasset. Gjorde meg en liten erfaring mens jeg fylte vann her, som egentlig er en selvfølge. Den krana, den var lokka når jeg fylte vann, og da kom det ikke noe væske i siktglasset, så når jeg åpna den, så bare steg det opp her. Så når man fyller vann, for å kunne lese av hvor mye volum det er i kjelen, husk å ha den krana her åpen. Da er det her veldig enkelt. Da er det bare å få på camlocken. Sånn som det. Sørge for at slangen er ned i bøtta. Og så er jo den store testen av om det her er tett. Da åpner jeg krana. Og her kommer det vann. Ja, det ser bra ut. Her ser det ut som det ikke er noen lekkasjer. Så nå renner jo da vannet fra senter, gjennom pumpa og ut og ned i bøtta.
i stedet for at jeg må pumpe det ut den veien. Hadde jeg vært koblet til strøm her nå, så kunne jeg jo starta pumpa. Måtte jeg huske å lokke ventilen her, og så kunne jeg pumpa meg ut for at det skulle gått fortere. En ting du må huske på da, når du bruker pumpa for at det her skal gå litt raskere, og du bruker en bøtte sånn som jeg gjør her, det er jo at du da også tar et blikk ned på bøtta innimellom, så ikke den begynner å renne over, for da blir det bløtt. Tar vi en kikk i kjelen nå som han er tom, så ser vi fordelen med konisk bunn. Nå er det bare litt fuktig i bunnen av kjelen, mens all væska har rent ut. Da lukker jeg kranen her, tar jeg camlocken, kan hende det renner litt vann. Nei, det gikk bra. Kan nok hende det lurt å tilte den for å prøve å få ut alt. Vi ser det kommer litt mer når man gjør det. Men det er helt klart bedre enn å måtte snu hele den tunge maskinen på hodet for å tømme den. Det var en kjapp modifikasjon som jeg tror kommer til å gjøre vaskeopplevelsen av maskinen mye bedre. Kran man kan sette inn her, det får man kjøpt på mange bryggebutikker, Biltema, Clas Ohlson, Jula. Alle steder som selger kraner med halvtoms gjenger. Tusen takk for at du så på denne videoen her. Nå nærmer vi oss første bryggedag, første premierebrygg med Grandfather G40. Abonner på kanalen hvis du er splitter ny her. Husk også å slenge inn en tommel opp. Vi snakkes i neste video. Takk for nå. Åh!